Velkommen til Lek og Lær første klasse. Skriv inn navnet ditt I boksen, eller bare klikk på navnet ditt hvis du har vært her før. Hei, vi snakket akkurat om hvem som får hjelpe deg når du spiller. Bare klikk på figuren og deretter på hakemerket. Vær så snill og velge meg. Jeg gleder meg til å gjøre ting og hjelpe deg å løse de vanskelige problemene. Du får se fascinerende ting I verden hvis du velger meg. Mine forskningsekspedisjoner vil hjelpe deg til å forstå alt. Gjør klokt det å velge meg. Jeg elsker ord. Det vil du også, ettersom vi leser og snakker oss gjennom oppgaver. Velg meg! Bildene mine vil hjelpe deg gjennom de mest krevende oppgavene. Det mest naturlige valget av stjernespiller meg. De vanskelige oppgavene mine vil hjelpe deg til å forstå ting. Hvis du velger meg, vil vennene mine og jeg hjelpe deg gjennom de vanskelige partiene. Hvis du velger meg, skal vi spille på trommen min og synge sanger for å komme oss gjennom vanskelige ting. Velg en av oss til å hjelpe deg når du spiller. Klikk deretter på hakemerket. Jeg heter... La oss komme I gang. Bare klikk på knappen med hakemerket for å begynne. La oss komme I... Gjør deg klar, gjør deg klar. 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 For det Birestad I Lekeby. Birestad, vi med Frankie I hans bil. Birestad I Lekeby. Kom ha det gøy med oss. Velkommen, racerkjørere, til bilresdag I Lekeby. Jeg heter Frankie, og det her min gode venn Hoppsan. Ok, la oss komme I gang. Vi har jobbet hardt for å bli klare til bilrese, og du kommer akkurat tidsnok til å hjelpe oss. Det enkelt å komme seg rundt her. Hvis du klikker på tilbakepilen, kommer du tilbake dit du nettopp var. Hvis du vil ha hjelp med å spille, klikker du på spørsmålstegnet. Klikk på rull ut-knappen for å rulle ut flaggene. Klikk en gang til, og de ruller inn. Klikk på avslutt-knappen hvis du vil avslutte spillet. Med denne knappen kan du endre nivå slik at spillet blir enklere eller mer krevende. Klikk på pokalen for å se de beste på poengoversikten. Med lydknappen kan du justere lyden høyere eller lavere. Spill spill med lek og lærvennene dine borte I skolehuset. Eller klikk på ballongen, så flyr Hoppsan deg til verkstedet sitt for å gjøre deg klar til bilrese. Det stemmer, kamerat. Men først må du spille spill for å vinne gullrøtter. Hver gang du vinner 5 gullrøtter, skal vi fly til verkstedet mitt, hente en kraftforsterker og trimme bilen din. Når du har vunnet 10 gullrøtter, kan du bli med I Frankies store bilrace. Ok, du klar nå? Førere, innta plassene. Klar, ferdig, gå! La oss spille! Elinor her. Rundt meg har jeg favorittingene mine. Venner og bøker. Hvis du en lesehest som meg og vil lese noen historier med meg, klikker du her. Hei, jeg heter Lise. Man kan si jeg en fargerik person, for jeg elsker å fargelegge. Klikk på meg når du klar til å male og tegne med farger. Bjørn heter jeg, og spiller musikk på min vei. Klikk på meg hvis du vil spille noen låter. Hvis du heller vil gå ut der det ikke finnes noen bøker, klikker du på den døren. Du vil sikkert finne flere venner der ute. Klikk på denne døren for å gå tilbake til Hoppsons luftballong. Jeg selvfølgelig litt forsiktig med å gå opp I den tingen med Hoppsan. Noen av den kaninens oppfinnelser litt tvilsomme. Male og fargelegge.
Er du klar til å male og pynte biler til det store bilreset? Du skjønner, biler ser best ut med skinnende ny maling, og kunst er noe jeg kan. Jeg har alle fargeblyantene, malingsspannene og klistremerkene vi trenger. Du kan lage et reseskilt til å pynte rommet ditt med, eller male en flott biltegning. Bare klikk på ett av staffeliene, og så kan vi begynne å male. Mal en bil! Godt valg! La oss sette i gang! Vi har sikkert en trillion forskjellige biler. Jeg er ikke helt sikker på hva alle gjør, men jeg vet at vi får lov til å male dem. Klikk på bilene for å se gjennom alle. Når du ser en bil du liker, klikker du på den, og så maler vi den. Bruk malesakene mine til å male og pynte bilen din. Bruk malingsspann når du skal fargelegge store flater. Klikk på et malingsspann for å ta det opp. Klikk så på bildet for å begynne å male. Mal bilen med kule racerfarger, legg til detaljer og fargelegg. Klikk på den klistremerkeknappen du vil, og klikk så på pilene for å se alle klistremerkene som finnes for knappen. Klikk på et klistremerke for å ta det opp, flytt til bildet ditt, og klikk så en gang til for å klistre det på. Åpne. Av skjønnestyrke. Klikk på fargeblyant-knappen for å få frem fargeblyantene mine. Klikk på en fargeblyant for å ta den opp, og klikk på bildet for å begynne å tegne. Grønn! Grønn! Hvis du deltar i bilrace med denne bilen, kan det være du kommer med i vinnergjengen. Grønn! Tilbake pil. Vil du lagre bildet? Hei, jeg heter Elinor. Det meg en glede å ønske deg velkommen til klasserommet. Klikk rundt omkring for å se hva som finnes her, og ikke glem å hilse på vennene mine. Lese historier. Hei på deg. Hvis du har... La oss... Kom inn da. Hei, jeg heter Elinor. Nei, men du fant bakgården. Her ute finnes det enda mer moro. Klikk på meg hvis du vil ha det gøy med å lage ord. Hvis du vil leke med tall, klikker du på meg eller tre med boblende brusflasker. Så tenker vi ut en tankegåte med tellemoro. Tør du å utforske hagen sammen med meg? Klikk på døren når du vil gå inn i klasserommet igjen. La oss sortere dekkene og lage noen ord. Sett sammen bokstavene nedenfor, slik som bokstavene på benken, for å forme et ord. Klikk på bokstaven du vil ta opp, flytt den på riktig plass, og klikk så igjen for å legge den ned. Nå... Knapp. Knapp. Du helt utrolig til å stave. Se det, du har fått et flagg.
La oss prøve denne her. Stav ordet skatt. S. S. K. A. T. T. Skatt. S. K. A. T. T. Skatt. Du helt utrolig til å stave. To flagg betyr at du bare har to igjen. La oss prøve denne her. Stav ordet brann. B. B. R. A. N. N. Brann. B. R. A. N. N. Brann. Du helt utrolig til å stave. Nå har du tre flagg. Et til, og du vinner en gulrot. La oss prøve denne her. Stav. P. T. T. I. I. A. R. Pirat. P. I. R. A. T. Pirat. Du helt utrolig til å stave. Kjempebra stavet. Og du vant deg en gulrot, min venn. La oss prøve denne her. Stav ordet nett. N. N. E. E. T. T. Nett. N. E. Gulrøtt. T. T. Nett. Tilbake til. Du helt utrolig til å stave. Se det, du har fått et flagg. La oss prøve denne her. Stav ordet. Renn. R. E. N. N. Renn. R. E. N. N. Renn. Du helt utrolig til å stave. To flagg betyr at du bare har to igjen. La oss prøve denne her. Stav ordet. Fest. S. T. E. Fest. E. S. T. Fest. Du helt utrolig til å stave. Nå har du tre flagg. Et til, og du vinner en gulrot. La oss prøve denne her. Stav ordet. Sett. S. S. E. E. T. T. Sett. S. E. T. T. Sett. Du helt utrolig til å stave. Kjempebra stavet. Og du vant deg en gulrot, min venn. Tilbakepil. Vær hilset, hageforsker. Jeg heter FF, og jeg planter frø og holder øynene åpne for småkryp som løper rundt i hagen. Du blir vel med på et eventyr ute i naturen, eller hva? Hvis du vil leke med tall, klikker du på meg eller tre med boblende brusflasker. Så tenker vi ut en tankegåte med tellemoro. Vi har det veldig. Planter. Planter. Planter og. Åh, villmark! Det finnes en hel eventyrverden der ute hvis du vet hvor du skal lete. Se bak busker, under steiner og alle plasser du tror skjuler noe. Du vet aldri hvilke overraskelser som kan dukke opp i en hage. Klikk på forstørrelsesglasset for å søke etter småkryp. Eller klikk på vannkannen for å spille frøspillet.
Se hvor mange små kryp du kan finne i hagen min. Klikk der du tror de gjemmer seg. Der har vi edderkopper. Du har funnet larver, ser jeg. Klikk på småkrypet som større. Se der har vi marihøner. Klikk på små. Se hvor mange små kryp du kan finne i hagen min. Klikk der du tror de gjemmer seg. Ok, la oss få disse frøene i jorden. Gul solsikke, fiolett rose. Gul solsikke, fiolett rose. Gul solsikke. Hva kommer nå? Ta et frø fra sekkene og plant det slik at mønsteret blir riktig. Du bør kanskje prøve en annen frøsekk. Det vokser bra. La oss prøve et annet mønster. Rød rose, fiolett rose, rød rose, fiolett rose, rød rose. Hva kommer nå? Ta et frø fra sekkene og plant det slik at mønsteret blir riktig. Bra jobbet! La oss prøve et annet mønster. Gul solsikke, rød rose. Gul solsikke, rød rose. Gul solsikke. Hva kommer nå? Ta et frø fra sekkene og plant det slik at mønsteret blir riktig. Det vokser bra. Se, du har fått en blomst. Det må bety at du må vinne tre til. Gul solsikke, blå. Det vokser bra. La oss prøve et til. Det vokser bra. La oss prøve et annet mønster. Rød rose, fiolett rose. Det vokser bra. Snakk om blomsterkraft. Du har bare to igjen. Gul solsikke, blå blomster, gul. Det vokser bra. La oss prøve et til. Rød rose. Bra jobbet. La oss prøve et til. Gul solsikke. Hvite blomster. Gul solsikke. Det vokser bra. Nesten i mål. Bare en blomst igjen. Blå blomster, hvite blomster, blå blomster, hvite blomster, blå blomster. Hva kommer nå? Ta et frø fra sekkene. Bra jobbet! La oss prøve et annet mønster. Hvite blomster, rød rose. Det vokser bra. La oss prøve et til. Blå blomster. Hvite blomster, blå blomster. Det vokser bra. Tilbakepil.
vent. Før ja. Går vil du kanskje ta med deg en blomst til å ha I klasserommet. Det bedre enn å gå herfra med et av disse guffende småkrypene. Vil du sette denne blomsten I klasserommet? Ja! Ok, vi ses neste gang. Vær hilset, hageforsker. Jeg heter FF, og jeg planter, planter og dyr. Ti, ni, ti, tolv, fjorten. Tolv du. Ni, ti, elve, tolv. Jeg ser alltid opp for de små skapningene som bor I hagen min. Hvis du vil legge til flasker, ufarlig, klikker du her. Plant. Tolv. Tør du å utforske hagen sammen med meg? En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Klikk her for å hjelpe. Planter og dyr. Ti. Elve. Tolv. Tretten. Fjorten. Femten. Seksten. Sytten. Atten. Nitten. Hvis du vil legge til flasker, klikker du her. Har du noen gang sett et tre med boblende brusflasker? Her I Lekeby vokser den boblende brusen på trær. Motormunn der borte elsker boblende brus. Boblende gjør at han kjører superraskt. Hent en flaske med oransje brus og sett den på det oransje brettet. En. Det blå brettet skal ha null flasker. En pluss null lik. Hvor mange flasker har vi til sammen? Tell flaskene og klikk så på et tall nedenfor. En. En pluss null lik. En. Motormunn maler som en kattunge. Første boble, sjekk. Ok, her et annet. Hent en flaske med blå brus og sett den på det blå brettet. En. Hent to flasker med rød brus og en. To. En pluss to lik. Hvor mange flasker har vi til sammen? 1, 2, 3. 1 pluss 2 lik 3. Motormunn maler som en kattunge. Inventarfeltet viser to bobler. Ok, her et annet. Hent fire flasker med rød brus og sett dem på det røde brettet. En, to. Tre. Fire. Det oransje brettet skal ha null flasker. Fire pluss null lik. Hvor mange flasker har vi til sammen? Tell flaskene og klikk så på et tall nedenfor. En, to, tre, fire. Fire pluss null lik fire. Motormunn maler som en kattunge. Vi trenger en boble til. Fyll på mer brus. Ok, her et annet.
Hent en flaske med rød brus og sett den på det røde brettet. En. Hent fire flasker med blå brus og sett en. To. Tre. Fire. En pluss fire lik. Hvor mange flasker har vi til sammen? En, to, tre, fire. Fem. En pluss fire lik fem. Riktig regnet. Du et mattegeni. Her har du en gulrot for alt det gode arbeidet. Tilbakepil. Ok, her et annet. Vær hilset, hageforsker. Jeg heter... Hvis du vil legge til... La oss fylle opp motormunn med nøyaktig mål med boblende brus. Hent fire flasker med oransje brus og... En, to, tre, fire, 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 fire. Velkommen tilbake. Klikk på meg eller bøkene mine. Spille musikk. Hei Sveis, velkommen til musikkpaviljongen. Her handler alt om musikk. Klikk på en musiker for å få litt informasjon om instrumentet hans. Bruk piler på musikkboksen for å sjekke de ulike musikkstilene vi spiller. Klikk på en musikkknapp for å høre oss spille. Klikk på ropertene for å høre oss spille høyere under en sang. Eller trykk på mellomromstasten for å få scenelysene til å danse etter takten. Så hvis du klar, velger du en sang, så danser vi litt boogie. Satchmo, kan du hjelpe musikerne å spille en jazzlåt? Jazzmusikk. Klassisk musikk. Satchmo, kan du hjelpe musikerne å spille en jazzlåt? Jazzmusikk. Musikk, ikke sant? Her har vi en liten note fra meg til deg. Kis, kan du hjelpe musikerne å spille en rockesang? Rockemusikk. We'll be right back.
spille musikk, ikke sant? To noter fullført, to står igjen. Keys, kan du hjelpe musikeren å spille en rockesang? Du har jammen godt gehør. Du jo kjempeflink. Bare en note igjen nå. Keys, kan du hjelpe musikeren å spille en rockesang? Du har rett. Det var flott, du. Du vant en gulrot. Vi kan bli her og spille mer. Eller du kan klikke på tilbakepilen for å spille et annet spill. La oss se hvor mange gulrøtter du har vunnet. Supert! Du har 5 gulrøtter. Bli med og telle dem. 1, 2, 3, 4, 5. Du har vunnet nok gulrøtter til å få en kraftforsterker. Klikk på luftballongen for å dra til Hoppsans verksted og hente forsterkeren tilbake. Gepil. Ok, la oss få fart på kjæra. Jeg har vært en travel kanin og funnet opp saker og ting som kan gi bilen din overtaket. Du kan velge en forsterker for å se hvordan den fungerer. Klikk på forsterkerknappen for å slå den på, og klikk en gang til for å slå den av. Ifølge mine beregninger kan du bare velge én kraftforsterker. Tilbakepil. Du kan bare se på forsterkerne nå. Hvis du vil ta med deg forsterkere til det store bilreset, må du vinne flere gulrøtter. Klikk på tilbakepilen for å gå tilbake til skolen og vinne flere gulrøtter. Hei på deg! Hvis du har nok gulrøtter, klikker du på kameraten. La oss spille! Kom inn da! Jeg heter Elinor. Det meg. Lese historier. Hvis du vil lese små historier, klikker du her. Kom, så begynner vi å lese. Klikk på boken for å begynne. Små historier. Små sakte. Hjelp meg å ordne historiene i riktig rekkefølge. Først skal jeg lese en historie for deg. Så roter jeg til historien, og du kan sette den sammen igjen. Klar? Kvikke hare skrøt. Jeg raskest, og han sprang nedover stien. Skilpadde gikk sakte og stødig.
hun stoppet aldri. Hare var sikker på å vinne, og tok derfor en pause og satte seg under et tre. Sakte og stødige skilpadde gikk forbi den sovende haren og vant løpet. Nå det din tur. Sett, legg bildene dine fint her. Kvikke hare skrøt. Jeg raskest. Og han sprang nedover stien. Skilpadde gikk sakte og stødig. Hun stoppet aldri. Hare var sikker på å vinne, og tok derfor en pause. La oss prøve en annen historie. Vinden og solen ville se hvem som først kunne få frakken av en mann. Vinden blåste kraftig og prøvde å tvinge frakken av. Den kalde mannen holdt den tettere. Solen smilte blitt og varmet luften. Den varme mannen tok av frakken. «Der ser du», sa solen. «Det mye kraft i vennlighet.» «Nå det din tur. Sett litt.» «Vinden og solen.» Prøve en annen historie. Grådige hund holdt et bein fast i munnen mens han trasket over en bro over en strøm. Han så sitt eget speilbilde og trodde det var en annen hund med et større bein. «Jeg skal ha det beinet også», tenkte grådige hund og snerret og viste tenner. Da han åpnet munnen for å bite, falt hans eget ben ned med et plask og ble borte. Stakkars hund. Nå det din tur. Sett bildene, legg bildene dine fint her. Grå. La oss prøve en annen historie. Lise våknet en morgen og så at bakken var dekket av snø. Hun dro på seg støvlene og løp ut for å leke. Hun laget en snømann med gulrot til nese og knapper til øynene. Da solen gikk ned, drakk Lise en kopp varm sjokolade. Nå det din tur. Sett bildene tilbake. Legg bildene dine fint her. Lise våknet. Superdupert! Du vant en gulrot! La oss prøve en annen historie. «Jeg kjeder meg», sa Elinor til Bjørn, mens regnet laget dammer. «Jeg har det», sa Bjørn. «Kom, så finner vi noen gamle krukker, en boks og en kanne.» De la alt på et bord og begynte å tromme med to treskjeer. De spilte musikk til solen kom frem. For en morsom dag! Nå legg bildene dine fint her. Jeg kjeder meg, sa Elinor til Bjørn. La oss prøve en annen historie. Kato gledet seg ordentlig til sesongens første fotballkamp. Kato sparket ballen bort fra Hoppsan og skubbet bort til Frankie i farten. Kato snublet og mistet skoen sin. Ballen forsvant. Kampen var tapt. Den eneste måten å vinne å spille som et lag, sa Frankie vennlig. Din tur. Legg bildene dine fint her. Kato gledet seg ordentlig.
La oss prøve en annen historie. Kvikke hare skrøt. Jeg raskest. Og han... Gjør tilbake, pil. Hvis du vil komme, så begynner vi å lese. Hunden med bein sak vid hudens litt sakte skilpadde. Tilbake, pil. Tilbake, pil. Hei, jeg heter Elinor. Tilbake, pil. Det meg en glede å ønske deg velkommen. Sving deg med bandet. Du kan bytte musikk ved å klikke knappene på musikkboksen. Kom så, spiller vi. Hei, dirigent. Kan du hjelpe musikerne å spille et klassisk stykke? Musikk, ikke sant? Her har vi en liten note fra meg til deg. Hei, dirigent! Kan du hjelpe musikerne å spille et klassisk stykke? Du har rett. To noter fullført. To står igjen. Hei, dirigent. Kan du hjelpe musikerne å spille et klassisk stykke? Har jammen godt gehør. Du jo kjempeflink. Bare en note igjen nå. Kis, kan du hjelpe musikerne å spille en rockesang? Jazzmusikk. Rockemusikk. Klassisk musikk. Rockemusikk. Du har rett. Det var flott, du. Du vant en gulrot. Vi kan bli her og spille mer. Eller du kan klikke på tilbakepilen for å spille et annet spill. Elektrisk gitar. Piano. Elektrisk bassgitar.
trommer. Jazzmusik. Piano. Saxofon. Kontrabass. Fiolin. Klassisk musik. Fiolin. Cello. Cello. Obo. Klikk på en musiker for jazzmusikk. Hei, jeg heter Elinor. Det meg. En fi... Lese historier. Gulle åpne. Hei på deg. Hvis du har nok gullerøtter, klikker du på kamera. La oss spille gull. La oss spille. Kom inn da. Hei. Heisan, og velkommen tilbake. G, G, I, S, R, gris, G. La oss. B, B, I, U, bil, B, I, U, bil. Du helt utrolig. La oss prøve denne her. Stav ordet R N N G I I Ring R I Nå har du tre flagg. Yep. P P I I R S Pris.
La oss... U. U. O. O. K. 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 Lokk. U. O. K. La oss... O. O. H. P. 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 Hopp. H. O. S. E. U. U. O. O. Stol. S. K. K. O. O. K. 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 Kokk. K. O. K. K. Kokk. H. Tilbakepil. H. U. U. S. S. Hus. La oss tilbake denne her. K. K. U. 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 Kul. K. U. U. Kul. Du helt utrolig til å stave. To flagg betyr at du bare har to igjen. R. U. U. S. S. Sur. S. Nå har du tre flagg. U. U. T. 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 G. Gutt. G. U. T. T. Gutt. Velkommen til verkstedet mitt. Jeg har vært en travel kanin og funnet opp saker og ting som kan gi bilen din overtaket. Du vil helt sikkert elske mine selvlagde kraft, ifølge mine beregninger. Åpne. Poeng. Lydstyrke. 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 Poeng. Poeng. Lydstyrke. Poeng. Forsterker aktivert. Nå gjør vi oss klare. Hvor? Velg en bil. Katos sportskjær. Hoppsa, bjør. Katos sportskjær. Velg en racerbane. Ok, la oss komme i gang. Et eventyrslott med skatter av gull. Ta det du kan til bilen full. Spiller 1. Bruk piltastene til å styre bilen. Spiller 1. Trykk på mellomromstasten for å bruke forsterkeren. Kom til Kato! Kul! Har en! Ja! Har den? Turbohjul! Kom til Kato! Turbohjul! Kom til Kato! Her er en! Kato. Turbofart! Turbohjul! Hihi! Kom til Kato! Ja! Turbohjul! Hei! Hei! Turbohjul! Kom til Turbohjul! Turbofart! Hihi! Kom til Kato! Turbofart! Turbohjul! Kom til Kato! Hei! Ja! Kom til Kato! Turbofart!
Slik skal det være. Klikk på kamera for å få bildet på forsiden. Klikk på denne pokalen for å se poengene dine. Klikk på tilbakepilen for å gå tilbake til skolen og vinne flere gulrøtter. Ta et bilde. Ja. Se, du har kommet i avisen, og til og med på forsiden. Klikk på skriverknappen hvis du vil skrive ut din egen kopi av vinnerdiplomet. Du kan bli her og få med deg mer fra bilrese, eller klikke på tilbakepil. Åpne. Tilbakepil. Ta et bilde. Ta et bilde. Hei på deg. Hvis du har nok gulrøtter, klikker du på kameraten min Hoppsan for å helle gå ut av spillet. Starte et nytt spill. Gjør deg klar, gjør deg klar, gjør deg klar, gjør deg klar.